håndverker, så hadde det ikke vært en sånn hoppig håndverker som fikk seg en viss her og malte litt der. Nei, det hadde vært en håndverker som banka inn spikken i huet og skrudde skruene til ham. Til lunsj så hadde han spist verktøy og 2 tonn 4, og når det drites ut igjen, så hadde det blitt ei 2-etasjers trehytte hvor ungene kan leke. Det er tøft. Nå kårer Blåkredet Norges tøffeste håndverker. Bli med i konkurransen på Blåkredet nå ved sin Facebook-side, eller send tøff til 1904. Hei, jeg er Ole. Jeg studerer på Svalbard. Kan være litt kaldt her til tider, men det går fint. Jeg er lyden av Norge. Jeg er lyden av Norge. Og nå er klokka 14. Kai Morten Haverstad gjør det. En av politiets likhunder markerte i formiddagen nærheten av boligen til den savnede Agnes Elisabeth Müller i Forsand, det melder TV 2. Hunden stannet opp ved en stor kvisthaug rundt 50 meter fra boligen. Det er foreløpig ikke klart hva hunden markerte på. Teknikere fra Kripos og politiet i Rogaland skal gjøre nærmere undersøkelser på det aktuelle stedet i løpet av dagen. Det var den norske islamisten Exxon Al-Dili som nylig ble drept i kamper i Syria. Det får P4-nyhetene bekreftet i ettermiddag. Den 25 år gamle nasjonalballeren som tidligere har vært talsperson for den islamistiske gruppen Profetens Umma, reiste til Syria for om 3 måneder siden. Det er ikke kjent nøyaktig når 25-åringen ble drept, men ifølge P4s kilder skal det ha skjedd nylig. Fremskrittspartiet må bli bedre til å kommunisere, det sier partileder Siv Jensen. 2 dager før landsmøtet erkjenner hun at informasjonen som burde ha gått til alle i partiet